Så da kommer vi til siste deloppgave som vi skal gjennomgå i det eksempelet her. Og her står det, tyder resultatene på at det har vært en nedgang i alkoholforbruket de siste 10 årene? Formuler dette spørsmålet som en hypotesetest om beta 1. Og grunnen til at vi formulerer det som en hypotesetest om beta 1, det er fordi at beta 1 er det tallet her som er ganget sammen med x for den regresjonslinjen vår. Så hvis vi hopper tilbake til den regresjonslinjen, så hadde vi jo minus 0,0763x pluss sånn ca. 5,4, så vi hadde en regresjonslinje som så sånn ut. Og grunnen til at den er nedoverstigende, er jo fordi at det er et negativt tall vi har ganget sammen med x, og det er jo beta 1. Beta 1 er jo negativ, i det tilfellet her, i hvert fall estimatoren som vi brukte her. Så grunnen til at vi gjør det som en hypotestest om beta 1, er fordi at det er beta 1 som angir stigningstallet på din regresjonslinja. Og derfor så er det også en indikator på om alkoholforbruket går enten opp eller ned. Så hvis vi for eksempel har hatt en positiv verdi for den, så hadde den ville gått oppover. Og hvis vi har en nullverdi, så 0x i stedet, så vil den være helt flat. Så det er grunnen til at vi gjør det om beta 1. Vi skal angi en nullhypotese. Vi skal ha en nullhypotese, og vi skal ha en alternativ hypotese. Og vi skal gjennomføre testinga, og vi skal bruke signifikansnivå 1%. Og det betyr jo da at vi skal bruke den kvantilen u for 0,99, som ikke står i den tabellen. Hvis vi ser på den tabellen her, så står det ikke noe 0,99. Men det vi kan bruke er jo det som står øverst her. Og det er jo at g av minus x er lik 1 minus g av x. Så det her blir da det samme som minus u for 0,01. Og u for 0,01, den står her, det er 2,326. Så det er lik minus 2,326 da, siden vi skal ha den negative utgaven av det tallet. Så hvis vi skal ha en nullhypotese og en alternativ hypotese, så kan vi jo sette opp at nullhypotesen er ingen endring. Altså at beta 1 er lik 0. Det vil jo da være en flat regresjonslinje som tyder på at alkoholforbruket ikke går ned. Så den alternative hypotesen er da en nedgang i alkoholforbruket. Så da må beta 1 være negativ, altså mindre enn 0. Det vil da gi en nedovergående regresjonslinje. Så trenger vi da en testobservator for beta 1. Så vi trenger en testobservator for beta 1, og det finner vi jo også i det formularket som man får utdelt på eksamen. Testobservator for beta 1. Og det er gitt ved følgende. Så det er da estimatoren for beta 1 minus, og så kommer det jeg misliker litt med akkurat det her. Det er beta 1 opphøyd i nullte, ser det ut som det står. Men det jeg tror de egentlig prøver å si her, det er at du tar den beta 1-verdien fra nullhypotesa. For det er det som skal brukes her. Så når vi skriver beta 1 opphøyd i nullte, så er det ikke at du skal opphøyd i nullte som vil gi 1. Du skal faktisk bruke den beta 1-verdien fra nullhypotesa, som er den her. Og det synes jeg er litt tvetydig når de skriver det på den måten. Så forhåpentligvis så husker du det på eksamen. Skriv det gjerne ned hvis du har lyst til å, eller hvis du har lov til å ha med deg noe sånn skrevne hjelpemiddel på eksamen, så kan det være lurt å skrive ned akkurat det. Og i nevner her så hadde vi da sigma over rota av m. Så sigma over rota av m. Og m har vi fremdeles oppgitt som 82,5. Og sigma har vi fremdeles oppgitt som 0,15. Så testobservatoren vår da, vi er ute etter at den skal være mindre enn u for 0,99, som er det samme som minus u for 0,01, som er det samme som minus 2,326. Så da er vi ute etter at det her skal være den ulikheten vi forholder oss til. Så det vil da si at vi forkaster H0 og påstår alternative hypoteser, H1, hvis den ulikheten her viser seg å være sann. Så da skal vi løse den ulikheten her. Vi har beta 1-estimatoren,
som er minus 0,0763, minus 0,0763, og så minus beta 1 som oppgitt i nullhypotesa. Det er da det her, det er ikke beta 1 oppgitt i nullte, det er da i det tilfellet her 0. Og så har vi sigma som er 0,15, delt på rota av m som er 82,5. Og vi er ute etter at det skal være mindre enn det her, men la oss regne ut det her. På kalkulatoren min så får jeg minus 4,62, sånn cirka, som faktisk er mindre enn 2, sorry, minus 2,326. Så siden den ulikheten her faktisk gikk i oppfyllelse, så betyr det at vi forkaster H0 og påstår H1. Så det vil si at på grunnlag av den testen her, så kan vi faktisk si at alkoholforbruket i løpet av de siste 10 årene har hatt en nedgang. Så svaret her er ja.